Hei alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag skal vi snakke om noe spennende. Vi skal snakke om sansene våre. Sansene våre. Jeg skal forklare hva det betyr. For noen uker siden scrollet jeg på Instagram, og jeg kom over en video som snakket om at vi har mange flere sanser enn vi tror. Ok, tenkte jeg. Og nysgjerrigheten min ble litt sånn pirret. Nysgjerrigheten min ble pirret, det betyr at jeg ble nysgjerrig. Så jeg leste meg litt opp på dette temaet. Jeg tenkte, hvorfor ikke lage en video om dette som litt lyttetrening for mine følgere her på YouTube? Så du vet kanskje at vi har 5 sanser. Vi har syn, hørsel, lukt, smak og berøring. Men vi har også flere sanser enn dette. Mange flere. Og i denne videoen skal jeg fortelle deg om noen av de skjulte sansene vi har. Skjult betyr at man ikke kan se det, eller man vet ikke om det. Dette er sanser som vi bruker hver dag, men som vi ikke tenker så mye over at vi har. Så, la oss igjen først nevne de 5 sansene som vi alle kjenner. Nummer 1, syn. Syn. Vi har syn. Vi ser med øynene våre. Nummer 2, det er hørsel. Vi hører med ørene våre. Nummer 3, det er lukt. Lukt. Vi lukter med nesa. Nummer 4, det er smak. Vi smaker med tunga. Og nummer 5, det er berøring. Vi føler med huden vår. Dette her er hud. Men så, til de du kanskje ikke visste vi hadde. Den første ekstra sansen som jeg vil fortelle deg om heter propriosepsjon. Propriosepsjon. Ja, det er et litt vanskelig ord, men det er ganske kult. For propriosepsjon, det er sansen som forteller oss hvor kroppen vår er. For eksempel, gjør dette eksperimentet med meg nå. Lukk øynene dine, og prøv å peke på nesa di. Nå lukker jeg øynene mine, og jeg treffer nesa med en gang. Hvordan klarer jeg det? Jeg ser jo ikke nesa mi. Jo, det er fordi jeg har propriosepsjon. Denne sansen, den hjelper oss å vite hvor armene våre er, hvor beina våre er, hvor nesa vår er, uten at vi trenger å se på dem. Og hvordan fungerer det? Jo, i musklene og leddene våre så har vi små sensorer, og disse sender signaler til hjernen vår. Hjernen bruker disse signalene til å lage et type kart av kroppen vår. Så når du beveger armen, så vet hjernen nøyaktig hvor armen er. Og hvis vi ikke hadde hatt propriosepsjon, så ville det vært umulig å gå eller løfte noe uten å se på hendene våre hele tiden. Så jeg hadde ikke klart å bare ta dette glasset og føre det til munnen. Det hadde jeg ikke klart. Fordi jeg har propriosepsjon, da klarer jeg å ta noe, drikke, selv om jeg ser en annen vei. Tenker du noen gang over at du har denne sansen? Nei, det er fordi denne sansen jobber helt automatisk, og det er som en liten hemmelig hjelper i kroppen vår. Neste sans, det er balanse. Dette kalles ekvilibriosepsjon på engelsk, altså equilibrioception, men vi kan bare si balanse på norsk. Denne sansen hjelper oss å stå og gå uten å falle. Den sitter i ørene våre, i noe som heter det indre øret. Det betyr langt inni øret. Har du noen gang følt deg svimmel? Da var balansen din litt forvirret.
I det indre øret så har vi små kanaler med væske og små hår. Væske, det noe som flyter, for eksempel vann, eller melk, eller ja, vi har ikke melk i øret, men vi har en type væske, kanskje mer som vann. Og når hodet ditt beveger seg, så flytter denne væsken seg, og hårene sender da signaler til hjernen. Hjernen bruker dette til å forstå om vi står rett, eller om vi tipper litt til siden. Så når du for eksempel sykler eller går på en smal sti i fjellet, så det balansen som holder deg oppe. Prøv å stå på ett bein nå, for eksempel. Klarer du det? Prøv å stå på ett ben. Da det balansen din som jobber. Det ganske kult. Ok, videre. Nå kommer det en sans jeg liker å snakke om, nemlig tidssans. Tidssans. Har du hørt om tidssans? Dette evnen vår til å føle tid. For eksempel, hvis jeg sier, vent 1 minutt, da kan du kanskje gjette når 1 minutt over, ikke sant? Uten å se på klokka. Kanskje ikke perfekt. Kanskje du sier at det 55 sekunder, eller 1 minutt og 10 sekunder. Men ganske bra, du venter ikke da 10 minutter, for du vet cirka hvor lang tid 1 minutt Forskere tror at hjernen vår har en slags indre klokke, og denne sitter i et område som heter hjernestammen og lillehjernen. Den teller sekunder og minutter ved å bruke rytmer i hjernen. Men den ikke alltid nøyaktig. Når vi kjeder oss for eksempel, så føles jo tiden ofte lang, og når vi har det gøy, så går det fort. Det jo en klassisk oppfatning mange har, som du kanskje også har lagt merke til. Men neste gang du venter på bussen, prøv å gjette hvor lang tid det tar, og kanskje tidssansen din overrasker deg, hvis du sjekker på telefonen etterpå. Så til noe annet. Termosepsjon. Termosepsjon, dette sansen for temperatur. Vi kan føle om noe varmt eller kaldt. For eksempel, hvis du tar på en kopp med varm te, hvis du tar på betyr å berøre, da vet du at den varm. Eller hvis du går ute om vinteren, da føler du at det kaldt. Denne sansen kommer fra spesielle celler i huden vår. Celler, det det vi består av, ikke sant? Noen celler, de liker varme, og noen celler, de liker kulde. Kulde, det betyr coldness. Og når de merker en temperatur, så sender de et signal til hjernen, og hjernen sier, oi, dette varmt, eller dette kaldt, og det hjelper oss å holde oss trygge, slik at vi ikke brenner oss på noe varmt, eller fryser, og kanskje kan dø, ikke sant? Så prøv å ta på noe varmt og noe kaldt i dag. Du kan kjenne forskjellen. Det termosepsjon. Det din termosepsjon som jobber. En annen sans, det nosisepsjon. Dette sansen for smerte, når noe gjør vondt. Ja, det faktisk også en egen sans. Den forteller oss når noe galt. For eksempel, hvis du tråkker på noe skarpt, da sier kroppen au, som det norske ordet for det gjør vondt, au, og du vil da løfte foten veldig fort, veldig raskt. I huden og i musklene og i organene våre så har vi små smertesensorer. Disse sensorene, de merker hvis noe for varmt, for kaldt, eller hvis noe skader oss. Og da sender de et raskt signal til hjernen gjennom nervene våre, og hjernen sier stopp! Dette farlig, og det derfor vi reagerer så fort når vi får vondt. Det ikke noe gøy å ha vondt, men denne sansen jo veldig viktig, for uten nosisepsjon så kunne vi ha skadet oss uten å merke det. Så det definitivt, denne sansen definitivt en venn som passer på oss, en veldig god venn. Og så til noe veldig, veldig rart, nemlig
magnetoresepsjon. Magnetoresepsjon. Dette evnen vi har til å føle magnetiske felt. Hæ? Har vi mennesker det? Evnen til å føle magnetiske felt? Vel, ikke så sterkt som noen dyr, for eksempel fugler og skilpadder. De bruker faktisk denne sansen til å navigere. Og noen forskere tror at vi mennesker også kanskje har en svak versjon, altså ikke sterk versjon, av dette i hjernen eller i øynene våre. Det da noen proteiner i kroppen vår som kanskje kan merke jordas magnetfelt. Men hos mennesker så jo ikke dette så veldig tydelig. Men uansett, har du noen gang følt inni deg på en måte at du vet hvilken vei som nord, og du vet hvilken vei som sør? Kanskje den følelsen du har av det en slags mild form for magnetoresepsjon. Men dette fortsatt et mysterium som fortsatt studeres, men det jo fortsatt spennende å tenke på at vi kanskje har en liten sånn superkraft som dyr. Og til slutt, interosepsjon. Interosepsjon. Dette sansen for hva som skjer inni kroppen vår. For eksempel, føler du når du sulten? Eller føler du når du må på do? Eller når hjertet ditt banker raskt? Denne sansen kommer fra sensorer i organene våre, som magen og hjertet og lungene. Og disse sensorene, de sender signaler til hjernen om hvordan vi har det inni oss. Inni oss. Inni betyr på en måte på innsiden. Inni. For eksempel når magen tom, sier hjernen, jeg sulten. Eller når du nervøs, så banker hjertet fort, ikke sant? Og du merker det. Interosepsjon hjelper oss å ta vare på oss selv. For uten denne sansen så hadde vi ikke kunnet vite når vi trenger mat, eller når vi trenger å hvile. Så neste gang du føler noe inni deg, så tenk på at det denne sansen her, interosepsjon, som jobber. Så, der har du det. Vi har syn, hørsel, lukt, smak og berøring. Men så har vi også propriosepsjon, balanse, tidssans, termosepsjon, nosisepsjon, magnetoresepsjon og interosepsjon, og sikkert mange flere også. Ganske kult, ikke sant? Ok, det var alt for i dag. Hva synes du om disse ekstra sansene? Visste du om dem fra før? Skriv i kommentarfeltet nedenfor. Og hvis du likte denne videoen, husk å gi den en tommel opp, og abonner på kanalen min. Og hvis du likte dette videoformatet med lyttetrening om da et interessant tema, så lager jeg gjerne flere sånne videoer også i fremtiden. Så takk for at du så på, og ha en flott dag videre. Full av sanseinntrykk. Ha det!